Så tilbake til de fem favorittene. Det har ikke endret seg, det de samme som jeg hadde oppe i stad. La oss se litt på hver enkelt av de. På topp har jeg altså Isra Abdel Fattah og 6. aprilbevegelsen. Isra Abdel Fattah er en ganske ung egyptisk dame. Hun var en av grunnleggerne av det vi i dag omtaler som 6. aprilbevegelsen, men som i 2008 ble etablert som en gruppe på Facebook. Og som i løpet av de tre årene som har gått, har vokst fra å være en Facebook-gruppe til å være en fullskala politisk paraplyorganisasjon, som omfatter et vidt spekter av politiske organisasjoner i Egypt, og til og med har en god del assosierte enkeltmedlemmer fra det muslimske brorskapet. Organisasjonen som sådan ligger ikke under 6. aprilbevegelsen, men mange enkeltmedlemmer har sluttet seg til. Så det er en bred bevegelse som har spilt en veldig viktig rolle i opptøyene som har foregått i Egypt fra slutten av fjoråret og i de politiske endringene som har skjedd de siste månedene. Hun ble satt i fengsel av Mubaraks regime i 2008 for en del av de ytringene hun kom med via denne Facebook-siden. Hun har vært sentral i opprørene i 2011, ikke bare i det virtuelle rom, men også på gata på Tahrirplassen har hun vært en viktig mobilisator. Hun er helt tydelig på at hun er en forkjemmer for ikke-voldelige midler. Det er noe som jo kjennetegner opprørerne i Egypt i veldig stor grad. Og ikke minst så tror jeg det er viktig i denne sammenheng at hun er en så innovativ bruker av sosiale medier som hun er. Det er selvfølgelig noe som er i tiden, at sosiale medier spiller en viktig rolle i opprør av denne typen. Det har vi ikke sett bare under den arabiske våren. Vi så det i Iran for noen år tilbake, og vi har sett det mange andre steder. Men det er også generelt opplagt at komiteen har i veldig mange år ønsket seg en prismottager som kan løfte frem betydningen av media allment, betydningen av fri informasjonstilgang. Så de to siste tingene på denne lista gjelder også i stor grad mine neste to kandidater, både den ikke-voldelige preferansen og bruken av sosiale medier. Og nummer to på min liste er egypteren Wael Ghanim, samme aldersgruppe som Isra Abdel Fattah, en litt annen type bakgrunn. Ghanim er ingeniør med ekspertise på informasjonsteknologi. Han har jobbet i Gulfen for Google, vært områdedirektør for Google. Reiste tilbake til Egypt. Han var veldig aktiv i den egyptiske debatten, også mens han bodde utenlands. Men reiste tilbake til Egypt under opptøyene og ble en viktig mobilisator under opptøyene der. Han administrerte en Facebook-side som het We Are All Khaled Said. Igjen er Facebook altså sentralt. Jeg tror ikke det gjør de til noen kandidat, hvis noen skulle tro det. Khaled Said var en ung mann som ble arrestert i Alexandria, og som døde i arrest, og som fikk en ganske stor symbolkraft, samlende kraft for opprørende. Wael Ghanim var sentral i protestene på Tahrirplassen, akkurat som forrige kandidat. Han har nettopp inngått en bokavtale hvor han har dedikert alle inntektene til offrene fra protestene. Og når jeg la ut mine spekulasjoner i den utgaven dere ser de her på tirsdag ettermiddag, så gikk det ikke mer enn et par timer før jeg fikk svar på Twitter. Den prisen bør ikke gå til meg, den bør gå til egyptiske folk, twitteret at Ghanim. Det sier også noe om hvordan dette fungerer med de sosiale mediene. Han følger med. Lina Ben Meni er min tredje kandidat, tunisisk blogger, jobber som universitetslektor, har blogget i mange år, blogget i sitt eget navn, ganske uvanlig i en tunisisk sammenheng, fordi at sensuren var ganske skarp, sterkt fokus på kvinners rettigheter, dermed også en veldig kraft som et som en bærer av den moderne islamske kvinnen. Vært ganske utsatt for undertrykkelse, sensur av regimet. Under opptøyene i Tunisia så spilte hun en viktig rolle. Hun brukte bloggen sin, reiste mye rundt, tok bilder av opptøyene, og dokumenterte også offrene for politiets motreaksjoner. Så hun var inne på sykehusene og tok bilder av folk som var skadet, av døde folk, la dette ut på bloggen, og ble dermed en viktig kommunikasjonskanal, både i Tunisia og internasjonalt.
Hun var faktisk i Oslo i mai i år, hvor hun var gjest hos Oslo Freedom Forum. Og så et par litt mer litt andre typer kandidater. Først Memorial og Svetlana Ganushkina, en russisk organisasjon som veldig interessant, operert lenge, dokumenterer undertrykking vold, både i et langsiktig historisk perspektiv, går helt tilbake til Stalin-tida, men også i et helt dagsaktuelt perspektiv, og Tsjetsjenia har jo da vært spesielt viktig for Memorial. De forkjempere for forsoning, demokrati, rettssikkerhet, menneskerettigheter. Det mange menneskerettsaktivister, og det mange advokater i denne organisasjonen. Ganushkina både en av grunnleggerne og et fremtredende medlem. Og selv om dette en organisasjon som står i skarp strid med russiske myndigheter, så har de også et forhold til statsmakten, og Ganushkina selv altså medlem av presidentens råd for sivilsamfunnsinstitusjoner og menneskerettigheter. En veldig spennende organisasjon, også spennende fordi at de står for en tenkning om historisk forsoning som interessant og som veldig i tiden. Og til slutt, Ghazi bin Muhammad, en annen muslim, men ikke en som sterkt assosiert med den arabiske våren. Tvert imot så har Ghazi bin Muhammad først og fremst utmerket seg som en forkjemper for interreligiøs dialog, initiativtaker til et par viktige ting, The Amman Message fra 2005, som blant annet tok avstand fra bruk av vold mot sivile og fra selvmordsaktivisme, og initiativtaker til A Common World i 2007, som en plattform for folk fra alle verdens religioner til å komme sammen, og han har på grunnlag av disse plattformene hatt en rekke samlinger, særlig i Amman, der religiøse ledere fra de fleste av verdens trosretninger har møttes og diskutert både spørsmål der de enige og spørsmål der uenigheten ganske stor. Det mange andre mulige tema det har vært spekulert i. Noen av dere hørte antagelig Tom Christiansen på Dagsrevyen på fredag. Tom Christiansen mener at Al Jazeera en god kandidat i år. Og det et interessant forslag, ikke minst fordi at det opplagt at komiteen lenge har sett seg om etter en mediekandidat. Media har aldri fått en Nobels fredspris, men tenker man, som denne komiteen gjør, at det en nær sammenheng mellom demokrati, åpenhet, menneskerettigheter og fred, ja, så også medias rolle åpenbar. Frie media, media som rapporterer samvittighetsfullt, og ikke minst media som opererer uavhengig, det viktig. Al Jazeera en kontroversiell kanal av veldig mange grunner, men jeg tror at skulle Al Jazeera noensinne få en Nobelpris, så måtte det være nettopp i år, fordi at deres styrke med lokalkunnskap, språkkunnskap, en evne til å være på gata, være der det skjer over den hele islamske verden, den styrken har vært mye, mye tydeligere innenfor rammen av det arabiske opprøret, den arabiske våren, enn den har vært noensinne tidligere. Jeg har et par kandidater på tema kvinner, fred og sikkerhet. Det tema jeg så vidt penset innom tidligere. Leima Gbowee, som en liberiansk fredsaktivist, ble mest kjent for at hun klarte å true partene i den liberianske konflikten til å forhandle fram en avtale, rett og slett ved å fortelle dem at hvis ikke, så ville de få møterommet fullt av kvinner som kledde seg nakne. Det skremte i alle fall disse mannfolka, om det hadde fungert like godt i alle andre kulturelle sammenhenger, det ikke jeg sikker på, men der fungerte det. Laget en veldig god film om henne som heter Pray the Devil Back to Hell. Denis Mukwege, en kongolesisk doktor som i stor grad har tatt seg av offeret for seksuell vold i Kongo, og Jan Egelands favoritt gjennom flere år. Jeg har ikke hørt Jan har sagt det, men jeg regner med at Jan har nominert han også i år. Og til sist fredsforskning, mitt eget felt, og der har jeg trøkket fram en person som ganske åpenbar i år, nemlig Gene Sharp, en amerikansk forsker som har vært veldig sentral i å utvikle prinsipper for ikke-voldelig motstandskamp. Han har en liste på vel 100 teknikker som man kan bruke, altså dette er ganske konkrete saker. Gene Sharps dokumenter har sirkulert i oversatt versjon i store deler av Nord-Afrika det siste året, så han har hatt betydelig innflytelse på opptøyene der. Gene Sharp har også i parentes bemerket en interessant fortid som
gjesteforsker på Institutt for samfunnsforskning i Oslo på begynnelsen av 60-tallet, hvor han var veldig opptatt av de norske lærernes motstandskamp, ikke-voldelige motstandskamp. Og han sier vel fortsatt at det var en av hans aller viktigste inspirasjonskilder. Så Gene Sharp ville være en verdig kandidat. Dessverre er han amerikaner, i likhet med en fjerdedel av Nobelprisens mottagere, og det i seg selv tror jeg gjør at prisen vil sitte litt langt inne. Og jeg tror nok også at komiteen vil ønske seg noen som har stått på gata, snarere enn noen som har inspirert de som har sett på, stått på gata. Så noen gjennomgående temaer og gjennom mine favoritter. Demokrati, menneskerettigheter, ikke-voldelig protest, folkebevegelser, bred politisk inkludering, sosiale medier, og i hvert fall for tre av mine fem kandidater en kvinnelig kandidat. Så får vi se da hva komiteen har bestemt seg for i år. Jeg gjør ikke krav på å vite, men om noen dager så vil vi alle sammen vite. Det blir ikke Li Xiaobao, som jeg har på lerretet her, men det blir noen andre. Takk. Tusen takk til Christian Berg Harpviken. Jeg kan bare understreke hans håp om at dette årets pris går til en kvinne, og det er rent prinsipielle årsaker naturligvis. For vi her på Nobels Fredssenter, vi vet nemlig ingenting vi heller. Men jeg oppfordrer altså dere som ser på dere som er her til å være med på gjettingen som Christian driver med, og som vi driver med, og som alle kan være med på for eventuelt å vinne en billett til Nobelkonserten, og ikke minst det som Christian glemte å nevne som en vesentlig del av Nobelfestlighetene, nemlig den utstillingen som vi åpner her i forbindelse med Nobeldagene om fredsprisvinner. Så tusen takk til Christian Berg Harpviken. Tusen takk.